Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom. I dag skal jeg vise deg hvordan jeg tegner ut og syr denne genseren fra Lutherlås-systemet. Det er heftet som heter 322, og det er mønsteret som heter 123 eller 125. Disse to her er ganske like, bare med en liten endring i ermelengden og en endring i hvor lang de er i sidene. Jeg har valgt å sy denne med ermer som går med akkurat til albuen, og jeg har valgt å gjøre den hoftekort. Jeg synes det var en kjempefin lengde til meg. Dette mønsteret har jeg tegnet ut etter sånn som man tegner ut Lutherlås-systemet, og jeg har ikke gjort noen endringer til det, annet enn lengden, at den er litt kortere enn det som står i mønsteret. Bortsett fra det, så har jeg fulgt mønsteret helt nøyaktig sånn som det er. Og jeg skal vise prosessen når jeg tegner. Jeg har jo mange filmer på hvordan jeg tegner ut Lutherlås-mønsteret. Det du gjør, det er at du måler brystmålet ditt, og du måler hoftemålet ditt. Hvis du som meg har litt grann mage, så tar du hoftemålet litt opp på skrå, sånn at det blir et større mål enn det rene hoftemålet ditt. Når du har tatt målene dine, så skal du tegne ut mønsteret ditt, og det gjør du ved å ta en stift, stikke den gjennom hullet på målbåndet ditt, som korresponderer med målet ditt, og så begynner du å snurre det rundt langs de pilene som går ut, og tegne og merke av. Du merker alltid av på samme siden av målbånd som stiften er, og hullet er, og fra alle mål, fra og med livet og opp, så bruker du brystmålet litt, så det betyr også krager, ermer og livmålet. Det er med brystmålet. Alle mål under livet, da bruker du hoftemålet, eller det er litt utvidet til hoftemål hvis du som sagt har litt mage. For meg så er prosessen med å tegne ut disse mønstrene noe av det gøyeste jeg vet. For det gjør at jeg får et skikkelig eierforhold til alle mønsterdelene mine. Da har jeg vært innom de tegnet jeg har tegnet på sømmeren. Og når jeg da går i gang og sy, så er det ganske effektivt, for da har jeg vært gjennom prosessen i hodet allerede. Akkurat denne toppen her, selv om den har drapering, superenkel, så jeg skal vise deg det. Den består jo da bare av forstykke, bakstykke og 2 ermer. Men egentlig nok om det, bare la oss gå i gang. Denne genseren er jo veldig enkel i delene sine. Det er altså 2 ermer som jeg har klippet speilvendt. Og jeg pleier alltid å stryke opp den opprettkanten før jeg syr sånne ting sammen. Fordi at da er det så mye lettere etterpå når jeg skal legge opp. Og jeg markerer også alltid det som er bak på ermet med en X. Så det er altså 2 ermer. Så er det et bakstykke. Og det er det heller ikke noe hokus pokus med. Det er helt enkelt. Men bakstykket mitt skulle ha belegg. Og da er jeg litt lat, for belegget er jo tegnet inn som en del av bakstykket her. Så faktisk det jeg gjør når jeg tar et sånt belegg, er at jeg bare klipper av. Så jeg klipper ut belegget. For ikke miste den delen igjen, så teiper jeg den fast igjen. Sånn. Sånn. Og så er det forstykket mitt, som ser litt rart ut, for her har jeg også en ganske god innbrett, for jeg skal ha en liten drapering her foran i halsen. Det ser jeg også på brystkasse og skuldersømmene. Så den kommer til å rette seg sånn, og lage litt sånn drapering foran. Da er det noen triks. Jeg har jo igjen da, så jeg har strøket inn nederst. Oppleggskanten, det har jeg gjort på bakstykket også. Jeg har strøket inn her øverst, hvor dette vannfallet etterpå skal være. Jeg tenker meg at den sikkert blir noe sånn, for da er skuldersømmene litt mer ok. For å sy dette, så skal jeg først kaste over her. Jeg kommer til å sy alt dette på en overlock- og coverlock-maskin. Jeg skal sy fast belegget i nakken, aller først. Jeg skal kaste over rundt her. Så syr det fast rette mot rette. Rette rundt.
Kanskje jeg skal til og med ta en liten damping. Jeg kommer ikke til å sy noe stikning her. Jeg kommer kanskje til å bare feste det for hånd. Og så kommer trikset. Når jeg skal sy denne fast, forstykke og bakstykke i hverandre, så legger jeg, da ser jo det noe sånn ut, for dette er sydd sammen. Jeg legger skuldersøm på skuldersøm. Så tar jeg og bretter ned dette belegget her. Så syr jeg sømmen, og når jeg da bretter den ut igjen, så skal det bli bra i bretten. Og grunnen til at ikke skuldersømmene går helt opp nå, det er jo fordi at det forsvinner jo et sømhånd her når jeg bretter rundt denne. Men jeg skal rett og slett begynne. Du skal få være med og se prosessen, og så stopper jeg opp der hvor det er kanskje ting som er litt spesielt. Det første jeg gjør, som sagt, er at jeg må kaste over kanten her. Jeg må kaste over kanten rundt der, og så har jeg tenkt å sy på en liten navnelapp her. Da ligger belegget og bakstykket rett mot rette, og nå syr jeg det sammen oppe i halskanten. Sånn. Nå skal jeg vrenge dette, og så dampe det litt grann. Og så legger jeg altså forstykket og bakstykket mitt rett mot rette. Og så tar jeg da det trikset, og jeg legger skuldersøm, og bretter over forstykkets belegg. Og nå ser dere, nå stemmer skuldersømmene her. Der. Vær forsiktig med nåler egentlig og overlokker, men jeg tror jeg skal gjøre det sånn. Og jeg begynner på den tynneste delen. Sånn. For når jeg nå vrenger ut, så blir den helt fin i overgangen her oppe i halsen. Så jeg gjør det samme på den andre siden.
Da begynner vi å se litt konturen av halsen. Jeg har ikke tenkt å sy denne fast annet enn med noen små sting for hånd rundt omkring. Det neste nå er å sette i ermene, og så sy sidesømmen og legge opp nede. Da syr jeg sammen fra enden av ermet, og så helt ned til slutten av genseren.
I sånne plagg så pleier jeg alltid feste sømmene, bare med nål noen centimeter tilbake. Maskinen min er en kombinasjonsmaskin. Det er både en overlock og en coverlock, så nå skal jeg bygge den om. Når jeg stryker opp den kanten på forhånd, så er det så veldig lett å sy akkurat der jeg skal etterpå. For da ligger denne kanten flatt uten å forskyve seg, og så har du jo på foten, syfoten din, hvis du har en sånn type maskin, så er det faktisk riller som markerer nålposisjonen både til coverlock-posisjonen og til overlock-posisjonen til nålene. Så lenge jeg passer på at stoffet mitt ligger rett i forhold til disse reglene, jeg trenger ikke se på nålene i det hele tatt. Det er for sent. Jeg må se her borte, hvor stoffet går inn. Så går dette helt topp. Armene tar jeg gjerne og syr fra innsiden, for det kan bli litt trangt. Jeg har fri arm, men jeg liker liksom å gjøre det sånn. Så nå kjenner jeg igjen her, at her er kanten på stoffet mitt. Der. Og der er nålposisjonen min. Så det er egentlig det jeg gjør med denne fingeren her. Jeg kjenner hvor stoffet ligger. Sånn, da er jeg ferdig. Da skal jeg ta noe håndsting rundt belegget både foran og bak.
Og så er faktisk hele denne genseren ferdig. Et veldig raskt og greit prosjekt med et veldig fint resultat. Har du vært med helt til nå? Jeg håper du synes det var gøy. Jeg er superfornøyd som har fått meg en fin ullgenser, for dette er ull. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp, for det betyr så lite for deg og så mye for meg. Og så ses vi neste søndag til nye filmer. Ha det bra!